Fremveksten av radikale muslimske grupper betyr også flere høyre ekstremister. TV 2 har møtt lederen for den anti-islamistiske organisasjonen English Defense League. Tobarnsfaren hevder at han nå har nærmere 60 000 tilhengere I Storbritannia. Inne I denne konteineren finner vi hovedkvarteret til English Defense League. Godt hjulpet av sin fetter forbereder lederen for den omstridte organisasjonen seg. Han skal delta I en debatt om islamisme på BBC. Vi har fått beskjed om at stedet vi møtes skal holdes hemmelig. Stephen Lennons identitet ble også lenge holdt hemmelig. Hva vil du prefere, Tommy eller Stephen, Tommy? Enda foretrekker han å bruke dekknavnet han tok da han ble leder for English Defense League I 2009. I didn't want to be leader of this organization. For den 27 år gamle tobarnsfaren hevder han risikerer mye ved å være frontfigur. You have reason to fear for your life. Well, come on, anyone who says anything against Islam has a reason to fear for their life. No, don't do that one, then. Don't look wrong. No, you've got to have that. Oh, that's a good one. A little blow my trumpet. Han nekter for at det rasistiske motiver som driver ham. I'm a realist, not a racist. I'm far from racist. And we will speak our mind, and we will not be beaten into silence or submission by anybody. Stephen Lennon viser oss en video. Opptakene tatt under en velkomstparade for britiske soldater som akkurat har kommet hjem fra Irak. Radikale muslimer har møtt opp for å demonstrere. De er skjønner at dine soldater er burning in hell. And just even watching that now, just, it's disgusting. Man. How dare you say that? Bare dager etter demonstrasjonen ble English Defense League stiftet. Nå kjemper organisasjonen mot det de hevder islamiseringen av Storbritannia. It's Luton today, it's your town tomorrow. It's England today, it's Norway tomorrow. It's coming. Wherever Islam is, it's coming. For å vise oss hva han snakker om, tar han oss med på en kjøretur I hjembyen sin. Within a stone's throw of everywhere you are here, there's a mosque. Luton ligger like nord for London og på størrelse med Norges tredje største by, Trondheim. There's 19 mosques in Luton. Recently, especially, it just seems to be like there's more and more coming. If their mosque were just houses of prayer, then it wouldn't be such a problem, but they're not. The command and control centers. English Defense League har siden oppstarten arrangert demonstrasjoner I byer over hele Storbritannia. Mange av medlemmene har forbindelse til fotballpøbelmiljøet, og demonstrasjonene er ofte med vold. Their main policy is confrontation. Islamisten Anjem Chowdhury English Defense Leagues erkefiende. Han ønsker å innføre sharia-lover I Storbritannia. Jo mer bråk English Defense League lager, jo bedre, sier Chowdhury til TV 2. And you know, for us, it's very healthy because you know, when people come out and they show their ugly face and when they show their real feelings, then we can confront them and we can expose them for the nonsense that they stand for. And maybe we'll get even more people who are adhering to Islam. We're the real people of Britain. We are fighting for our children's future. We are fighting for the future of generations to come. That's what we're fighting for: a safe and prosperous Britain.